Bjørnby Bluesklubb her på Mellom Fellene denne koselige onsdagen på en høstlig oktoberdag. Og jeg må jo bare si at jeg har slagt merke til at jeg ikke går med den sedvanlige Bjørnby Bluesklubb-t-skjorten i kveld. Og det er fordi at jeg har tatt på meg Beatles-t-skjorte. I dag er nemlig bursdagen til selveste John Lennon. Det må markeres. Og hadde han vært med oss, så skulle han hatt 84 år i dag. Men nok om det. Vi har atter en gang gleden av å ønske Lucifer velkommen på scenen. Du var jo med på Vestland, og det var veldig kjekt. Og nå får vi han her igjen med fullt band, så en god applaus til Lucifer. Men i dag er det oss det her, de gamle gode. Ok, vi har jo vært sammen før, ikke bare min.